Hei, og velkommen til Pokerprat. Så hyggelig at dere kan være med. Hei, Sann Roy, og hei, Sann Kjetil. Hei, Karolina. Hei. Hvordan har dere det? Veldig bra. Ja. Du jeg har det helt supert. Jeg må bryte til å si det. Nå har jeg, jeg hadde jo på bucketlista mi for Dublin-turen at jeg skulle ligge unna alkohol en hel dag. Ja. Nå har jeg gjort det 2 dager. Oi! Altså, ikke helt unna, da. Men sånn det jeg kaller unna ja, i 2 dager. Så jeg har det helt nydelig. Jeg så frisk og opplagt. Ja, du føler det. Ja. Hva med deg, Kjetil? Hvordan føler du deg? Frisk og opplagt du også? Jeg føler meg frisk og opplagt. Jeg prøvde livet... Livet til Roy og Mattis I går. Det høres på stemmen. 8-gamen til det var ferdig, så jeg vet ikke om jeg har blitt hes av det. Det kan ha noe med fotballkampene jeg var på å gjøre. Kanskje. Den der kom. Men, nei, så har jeg fått en kort natt søvn og føler meg tipptopp. Ja, så deilig. Godt å høre. Men da du jo superklar for din spesiale, som heter... Nei, men jeg klarer ikke å ta den Mattis-sangen. Nei, men ta den Karoline-sangen. Eller det kanskje ikke blir noe sang engang. Kanskje vi skal bare si, hva skjedde I går, Kjetil? Jo, det skal jeg si da. Det var litt av en dag, for det, onsdagen var jo den store Norgesmesterdagen. Det kåret 3 nye Norgesmester. De kom som perle på en snor der utover kvelden og natten, og det var helt topp. Første var vel Ansgar Østbøvik I seniors-event. Den tror jeg ble ferdig først. Slo Roger Johannesen heads up, som har en NM-titel fra før og var soleklart chipleder hele veien. Roger sa at det en man ikke ville møte heads up, det var Ansgar. Ja. Det gikk jo ikke så bra for Roger, men da det bare å gratulere Ansgar med titel. Ikke lenge etterpå så var det Margrethe Løvbrekke som ble Norgesmester I ladies event. Ja. Og den dekket jeg litt for poker.no, så jeg bare skyter inn litt der. Det gjorde du. Det var jo litt artig heads-up-duell, da. Ja. Det var altså Margrethe Løvbrekke, som samboer og kona, nei, og moren til barna til Mats Aamodt, som har NM-titel fra heads-up for noen år tilbake. 2011. Meget god pokerspiller. Så hun kjempet jo for å utligne til 1-1 I det forholdet der. Ja, ikke sant? Og så møtte hun jo Julie Klein, som datteren til Norgesmester Morten Klein, som jo kjempet for å utligne til 1-1 med sin far. Så det var jo veldig spent og nervøse tilskuere til den duellen der. De satt jo og spilte hver sin turnering. Mats spilte 8-game, og Morten spilte main event. Ja. Begge to hadde flaks da, for de satt veldig nært. Satt veldig nære, så det løp fram og tilbake, og det var, de var nervøse altså. Så, ja, det var god stemning på railen I går da. Ja, det var det. Det var det. Det var fantastisk. Jeg spurte Mats om det der, hvordan det blir, og han fortalte at nå I flere år så hadde Margrethe sagt det at det NM-titelgreiene var ikke så viktig, det var så mange som hadde det og sånn, men han trodde kanskje det gikk over nå. Ja, ikke sant. Ja, du hadde et interessant intervju med henne også. Ja, jeg spurte jo både Margrethe og Mats om hvor mye det at de to pokerspillere som bor sammen har hjulpet utviklingen til Margrethe som spiller. Mats var veldig kategorisk på at det har hjulpet henne mye, fordi det går jo stort sett I pokerhjemmet. Mens Margrethe var veldig kategorisk på at det har ikke hjulpet henne noe, for hun vil helst utvikle seg selv og vil ikke ta imot råd. Nei, hun ikke så god til å ta imot råd, tror jeg hun sa også. Så det var, de har noe å bli enige om der, føler jeg. Kanskje det endret seg litt der nå. Ja, det kan nok ha endret seg litt. Det kan hende. Ja. Ja, og så? Nei, så litt senere utover kvelden og natta, så var det jo finalbordet 8-game, min favorittturnering. Så den egentlige Norgesmesteren ble kåret der, føler jeg. Med mindre jeg vinner main event selv. Men kan jeg spørre en kjapp ting? Hvorfor den din favoritt? Det alle, altså for å vinne 8-game så må du beherske 8 forskjellige pokerspill samtidig. Ja. Så det en sånn all-round greie da. Ja, og mestrer du de så du god I poker. Ja, rett og slett. Av alle turneringer, pokerturneringer, så det jo I 8-game de samme navnene går igjen gang etter gang etter gang. Ja. Og Norgesmesteren var jo Norgesmester. Ja, det var Tobias Leknes som vant. På 3 år og 2 dager så har han blitt Norgesmester 3 ganger. Og 2 av dem I 8-game? 2 av dem i 8-game, vant I 2016. Det ganske massivt, ass. Og ble fikselig med et Norgesmester, som ett av spillene I 8-game. Nevnte jeg at jeg har slått Tobias Leknes I sjakk? Det kan ha kommet opp. Jeg tror det var noe å snakke om det her. Ja, men, det var det. Jeg var litt usikker på det, for at en av de første kveldene her så jeg på, så spilte du sjakk mot Tobias Leknes, og han hadde så masse brikker, men jeg vet ikke. Ja, det gikk ikke så bra. Men så han gjorde noen justeringer hvor vi neste parti så hadde han 12 sekunder og jeg 10 minutter og 2 sekunder. Ja. Men jeg føler ikke at det påvirket spillet særlig grad. Han fikk jo 2 nye sekunder for hvert trekk han gjorde. Veldig bra jobba, Roy. Ja, takk, veldig takk, bra, takk. Veldig bra. Men ja, og det var jo egentlig det som skjedde I går, sånn røffelig. Ja, det var det. Skal vi snakke litt om hva som skjer I dag? Ja, hva skjer I dag? I dag det jo den store main event-dagen. Ja. I går var den lille, med 250-ish...
232 endte det på til slutt. Ja. Så I dag håper vi jo at det kommer opp nærmere 1000 kanskje? Mm-hmm. Over 1000. Over 1000, ja, det har vært gøy. Og siden vi regner så mye spillere I main event, så det jo ikke plass til så mye annet her inne Nei. På City West. Så det en sidesurnering som starter klokka 8 på 150, og det det. Ja. Er det kvartfinaler heads up? Og så det kvartfinaler heads up, så det, der begynner det å bli virkelig spennende nå. Nå det 8 stykker igjen, innen det her blir sendt så det 4. Ja. Så, ja. Spennende. Strammer seg til. Og man kan følge utviklingen videre på poker.no selvfølgelig. Ja. Ja, ja, ja. Men, skal vi også utvikle oss videre? Det kan vi denne absolutt, episoden. Og da sier vi jo takk til Kjetil så lenge. Det var det jeg var inne på, det var det jeg ville frem til. Ja. Dere får koste deg. Takk, og så kan du jo bare slenge inn disse andre menneskene vi har, for vi har noen... Ja. Jeg går og henter dem. Ja, hvem det vi har som gjester I dag? Vi har noen som vant til å sitte der hvor vi Glatt. Sitter. Ja. I alle dager, så hyggelig! Så koselig, veldig hyggelig. Velkommen til Pokerprat. Vi ikke på klemnivå? Vi på klemnivå. Vi på klem, vet du. Det bra, Roy? Veldig hyggelig. Sa ikke jeg egentlig at ikke dere fikk lov til å komme I går? Jeg mente, men dere kommer likevel. Vi gjør et unntak for dere, utelukkende. Ja. Det så hyggelig å se dere. Velkommen. Det hvordan har dere det? Helt topp, og gleder oss veldig til de siste 4 dagene, for nå har vi fulgt med bare på våre sendinger, TV2, så har det bare vært kommentatorene. Og når det har vært pauser, så har det bare vært pauser, det har ikke skjedd noe. Nå skal vi fylle pausen. Nå kommer krydderet. Men skal jeg være helt ærlig, jeg synes krydderet best, ja da. Men jeg sånn som kjøper krydder for å ha opp I potetkuposen, så jeg veldig glad I krydder. Men jeg gleder meg til dette da. Jeg synes jeg satt veldig lavt. Hvordan har du vært på andre siden av bordet på en måte her nå? Jeg synes det helt ordentlig, fordi at jeg synes jeg ble sittende oppe og ha en pokerprat-marathon her om dagen. Og jeg synes det var veldig ordentlig. Jeg synes at det en glede å få lov å være gjest hos dere, fordi dere skaper... Jo, men dette mener jeg. Nå skal jeg være litt alvorlig I starten her. Dere gir et produkt til pokerentusiaster som har vært så sårt tiltrengt og sårt savnet, fordi det så mange der ute som ønsker å diskutere poker. Altså, jeg ser dere har en bad beat bøtebøtte. Det sier jo egentlig alt. Altså, det handler om at det rart med det, fordi at vi kaller det en sport. En sport hvor du har et behov for å sitte så I dine egne tanker når du sitter og spiller, og I ettertid har du behov for så sterkt utløp, og dere virkelig med på bidra med et utløp som veldig ordentlig. Ja, og skal det sies at vi har den for å nekte folk å komme bad beat historier da? Det blir nok av de. Det forløpig bare en som har betalt bot. Det Jon Arne Riese. Ja. Han måtte forklare at han måtte få det ut. Han har bare tatt en halv bot. Fordi, ja, han var første som fikk rabatt. Ja, fordi han fikk rabatt fordi han var først. Og fordi han ikke fortalte hele, tror jeg. Eller, ja, og dere passer på at han ikke bruker pengene sine på bad beat. Men dette før lette han dro til Anfield og så Liverpool slå bot? Det var før. Ja, riktig. Ja, han var I godt humør innan han kom tilbake. Ja, det var han nok. Men dere kan jo litt om, jeg kjenner jo deg godt, Sverre, du kan jo litt om poker. Hvor mye har du lært om poker de siste årene, Finn? Ja, jeg kan ganske mye mer nå enn da jeg startet, men jeg føler likevel at min rolle jeg lener meg veldig tungt på ekspertisen, og kanskje stille de spørsmålene som seerne hjemme kan lure på hvis de på et nok så... innledende eller bare basisnivå som pokerspill på mitt nivå. Ja. For jeg spiller bare litt grann poker med kameratene mine. Jeg ikke noen god pokerspiller. Jeg tror også det en grunn til at denne pokersendingen folk har respondert på en helt annen måte enn hva vi har vært vant med pokersendinger senere. Det jo ikke bare her hjemme at den har fått anerkjennelsen, har fått priser I utlandet, virkelig blitt hyllet. Vi tenkte egentlig at vi skulle nevne det, så dere slapp å ta det. Dette tar jeg opp som en hyllest til Finn. Ja. Fordi dette handler om en evne til å virkelig med et helt åpent sinn komme inn og stille de spørsmålene man lurer på. Fordi en ting som savnet I nisjeidretter I stor grad journalistikk. Altså ekte journalistikk. Og det å ha en ordentlig journalist I bånd som I stand til å formidle de spørsmålene folk lurer på der ute, det gjør også gleden av å være ekspert desto større, fordi at du får spørsmål som du helt reelt kan breie ut om, og som du får lov å prate til seerne om. Så jeg har satt veldig, veldig pris på å få lov å jobbe med dette teamet. Så det jo veldig inkluderende for seerne. Ja, jeg tenker vi har litt det samme, Roy. Mm. For at jeg tenker, hvis ikke jeg skjønner dette, så det sikkert ganske mange hjemme som ikke skjønner noe. Så da prøver vi å forklare det. Ja, det veldig bra. Og det jo mange som, mange liker å se på biljard og sånn rolig TV, ofte på søndager, I hvert fall I mitt liv. Så, og da det veldig ordentlig å bli litt introdusert for det, og lære litt om det. Fordi det ikke så lett å lære, det tar lengre tid å lære hvis du bare ser på spillingen, enn når dere forklarer sånn som dere gjør. Vi får se hvordan det går. Vi har egentlig ikke så, vår
tid på lufta är nog så begränsat. Det är stort sett de där pausen och så är det på det på när vi är på TV2 Sport 2 det är lite reklamtid då. Ja. Så nej så vi ska och så ska vi helst ha intressanta gäster då. Mm. Så ja. Men jag syns det är väldigt gøy att se hurdan vägen till segern går I löp av ett mästerskap ofta. Alltså de samma som är inne och sänder frågor på Twitter som kan kanske vara lite naiva, lite banala inledningsvis. Kommer in och ställer högst relevanta frågor på slutet av sändningen. De har lärt sig ganska mycket poker på vägen och du ser hela tiden progressionen till segern. Och det är ganska gøy för att då kan man hela tiden lägga sig på ett nivå som tar steget ett tack vidare. Vi är extremt heldiga av väldigt många seere som skrur på igen och igen och igen dag efter dag. Jag pleier å sammenligne det dere gjør for pokeren med det Kaggestad og Påske har gjort for sykkel. Fordi de har også hjulpet nordmenn til å lære seg at dette jo en lagsport og sånne ting, sant? Som ikke jeg kunne da jeg begynte å se på sykkel. Ja. Det morsomt. Og dere vant jo pris for årets europeiske pokerproduksjon, var det det? European, ja. Ja, og så tror jeg vi fikk en innovasjonspris. Ja. Årets innovasjon eller det initiativ ja. Innen poker ja. Ja. For sin sportsstil på sendingene. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Og det jo litt sånn du kan si egentlig NRK og også da TV2 og VG har gjort med sjakk også. Ja. For at det jo ingen andre land som sender sjakk sånn som det gjøres I Norge. Nei. Ja. Du hadde en ganske morsom sånn sjakksending I fjor, så jeg, med at dere hadde booket litt for mange gjester på en sending. Og så var det... Nei, var Magnus overtok? Ja, var Magnus for 5 minutter før skjedde. Ja, det var jo ikke helt sånn det skjedde, men det var litt gøy. For vi tok det på sparket, og Magnus Carlsen en kul fyr. Ja, men nei, det var fordi absolutt. Det var en av spillerne ble skadet. Ja. Ding Liren, kineseren, trynte den på sykkelen. Så da var det alltid en av spillerne som ikke fikk spille den dagen. Ja. Og den dagen Magnus skulle spille mot Ding, så hadde jeg spurt, kan du komme så vi kan snakke sjakk med deg? Du skal jo ikke spille. Nei. Ja, så han hadde sagt ja til å være gjest I studio. Ja, så kommer ned, og så har jo han hatt en sjakksending hos oss for noen år siden. Så sier jeg bare rett før vi går på, du vil ikke overta oss som programleder da, Magnus? Jo, det vil jeg, sa han. Jeg tror han tok I halvannen time. Har du lyst til å overta her nå? Nei, bare kjør det. Nei, men vet du hva? Altså, hvis du skulle bytte plass med en pokerspiller, en norsk pokerspiller, og gjort det samme der da, hvilken pokerspiller vil du kunne bytte plass med som programleder? Men det ganske mange som hadde fikset det. Ja. Altså, du kunne satt inn... Skommo du kunne satt inn. Det ganske mange som nå etter hvert har kommentatorerfaring. Ja. Men for meg så det veldig litt. Bare Sverre, du tar det. Han jo her. Ja, men spiller du så mye poker om dagen, du og Sverre? Jeg gjør ikke det, men jeg klarer fortsatt ikke helt å slippe den til å anse meg selv som en pokerspiller I bånd. Altså litt måte å tenke det på. Det en form å tenke på som litt annerledes. Men lyst til å si en ting der angående det at jeg tror også det Finn sier at det mange som kunne steppet inn I en sånn rolle. Men det som gøy med pokermiljøet, som kanskje underkjennes litt der ute den ekstreme grunnkompetansen som ligger hos I hvert fall de bedre pokerspillerne, men også mengden av pokerspillere. Fordi det veldig lett å tenke at det ser ut som en buldreflokk som hopper og spretter og skriker og høyer, og det gjør de. Men det den der fine balansen mellom veldig sterk kompetanse og et intellektuelt ekstremt høyt nivå som trengs for å prestere på ypperste nivå I poker, med en psykologisk forståelse som også nødvendig for å prestere på ypperste nivå I poker. Og du får veldig ofte den kompetansemiksen mellom en psykologisk og sosial utfoldelse som gjør at jeg tror at det mange som hadde taklet rollen urovekkende godt. Men en ting jeg nysgjerrig på når det der, Finn. Du dekker jo alt av idretter. Ja, jeg du alt det på, Ja, du det. Ja. Og du fremstår som veldig kompetent uansett hva slags idrett det. Hva egentlig triksene du bruker for å klare det? Trikset at det ikke noe triks. Trikset at jeg har en helt genuin nysgjerrighet og interesse for en hel lang rekke idretter. Sånn at jeg bruker mye tid på det. Altså det du må lese deg opp, du må se en del sport. Og det sånn at jeg har kanskje en 7-8 timers arbeidsdag, men jeg bruker mye mer enn 7-8 timer per dag på å sette meg inn I idrett. Ja, ja. Så det hadde ikke vært mulig hvis du ikke hadde hatt den personen? Nei, det må du ha. Ja, ja. Ja, det ligger I bånd. Ja. Og nå så jeg så gammel, og god husk. Så dette har jeg holdt på med nå I 50 år. Ja, jeg skulle gjerne kjøpt litt av den gode hukommelsen, for den føler jeg lider under som bokspiller. Ja, men du, apropos det, du sa her om dagen at Sverre har sagt at han sliter big time når han spiller mot deg. Ja, han har kanskje ikke sagt det, men han gjør det. Ja, okay, han har jo omtrent aldri slått meg en hånd. Ja, nei.
Det helt... Ja, Sverre kan du verifisere. Jeg ikke så god som Sverre, men han har bare så problemer når han spiller mot meg. Han har det, ja. Ja, og det så behagelig å ha den følelsen. Jeg føler vi kan da gå videre til Sverre og spørre om, dette her sant? Trenger vi å snakke mer om dette temaet, egentlig? Kan jeg få lov å ta en lengre versjon av det svaret? Absolutt, kjør på. Måten jeg begynte å spille poker på, jeg skal starte der. Det var at jeg hadde for meg selv, så hadde jeg det som jeg kalte ettårsprosjektet mitt, som jeg hadde helt fra jeg var 17 år. Det var ett år. Jeg skal lære meg et eller annet bra nok, og sette meg inn i det, til at jeg ganske bra kompetent. Altså, om det så et språk, om du skal lære deg et spill, om du skal lære hva som helst. Ett år, så var dette poker. Dette skal jeg lære meg, og jeg skal bli kompetent. Og det startet med at jeg pløyde gjennom pokerbøker og alt hva som var. Dette skulle jeg, rett og slett. Ett år. Så hadde jeg at jeg skulle lære meg, altså dette var samtidig som jeg hadde en finansutdannelse, så skulle jeg da lære meg, halvår brukte jeg på filosofi, og andre brukte jeg på psykologi studiemessig, og jeg skulle rett og slett lære meg fagene som det var en måte å gjøre meg selv til en bedre pokerspiller, i hvert fall psykologidelen. Men der tok jeg tak i, altså jeg ble jo opphengt mye av det som handler om traumer. Og for å ta det videre fra traumer, videre til kanskje det som PTSD. Nå jeg veldig nysgjerrig her også. Og det jo slik at PTSD blir jo ofte forbundet med stridigheter, med krig, slike ting. Men det handler jo generelt om personlige traumer som kanskje angreper din egen manndom, din egen stolthetsfølelse, din egen følelse av... Jeg vet ikke om jeg liker det. Men resultatet av dette er jo urovekkende ofte. At man nødt til, for å fungere sosialt, samfunnsmessig, hva som helst, nødt til å skape en fiktiv virkelighet. Og en fiktiv virkelighet som fortelles til deg selv så ofte at den faktisk føles som utad. Og jeg tror kanskje vi kan trekke sammenligningen til Roy Patningen inn akkurat her, at han har skapt en virkelighet som så essensiell for hans virkelighetsforståelse og hans følelse av jeg, at vi lar den kanskje ligge der. Det den ene hypotesen. Andre hypotesen, det at jeg kan kanskje, jeg har den at jeg kan gjenfortelle de fleste hender jeg spilte i 2005 på Valør. Ja. Roy, han sliter tungt med å huske hva han har på hånda mens han spiller. Så hvis du ser på han spiller poker, så kan du begynne å telle hvor mange ganger han ser på kortene i løpet av en hånd. Roy, siterer George Costanza. It's not a lie if you believe it. Ja, ok. Nei, men... Jeg er ferdig med den saken jeg nå føler. Jeg er ferdig som pokerspiller og med mann og menneske. Men jeg prøver... Det som helt sant i denne historien, at jeg har brukt et år helt siden den tiden på å lære meg noe nytt. Ja. Og det ganske kult å ta med seg den. Ja, imponerende. Han lærte urdu på et år. Ja, det var imponerende. Ja. Du, hva? Ja. It's not a lie, if you believe it. Ja. Og det skal sies at jeg har vel egentlig aldri slått deg en hånd. Det vel egentlig helt motsatt. Og der kom det, det var ikke alltid og aldri. Det var alltid og aldri. Jeg føler at sannheten kan gi meg litt manndom tilbake her. Hvor lange dager blir det på dere her, for å gå over til et bedre tema? Det er kommentatorene våre som har virkelig maratonøkene her. Ja. For det første så var jo det helt fra starten. Vi kommer inn i de siste fire dagene. Vi har fine dager. Vi begynner si fra 12 til 2, altså 14 timer kanskje. Ja. Ja. Men vi har pauser, vet du. Følg med i hva som skjer i forskjellige, og rundt og snakke med folk. Men det jo ikke pause da, det jo jobb nei, da. Okay. Nei, men, det men vi jo ikke på mer enn, vi ikke på lufta mer enn en time eller annen, tror jeg. Nei. Ja, av de 12 timene. Ja, men dere på jakt etter tema og sånt. Hode jobber jo. Ja, det gjør vi. Men vi hadde jo fri i går, vi kom i går. Ja. Og vi klarer jo, altså når vi her, så kunne jo da både Finn og jeg stå og se på fra Three-Handed inn på Ladies, for eksempel, og ha en fantastisk opplevelse. Vi får jo lov å jobbe med noe hvor du snakker om at vi på jobb. Ja, det vi. Men tenk det privilegiet at du får lov å stå opp på morgenen og gjøre noe du synes fantastisk gøy, blande journalistikk med idrett og sport. Og det å kunne få lov, det å faktisk få lov å mene intenst og indelig og ta standpunkt, det jo så gøy. Det var en flott finalebord på Ladies. Ja, det var det. Flotte typer. Og også den... Spennende. Da tenker jeg også, er det fordi det bare dame? Men den stemningen som de skaper seg, det virker nesten som du blir veninner der i løpet av... Så det, jeg synes det var veldig ordentlig å følge med Ladies i går. Det var også et kjempespennende bord på PLO, synes jeg, dagen før. Var det dagen før? Jeg tror det. Og der ligger det en veldig interessant hånd ute på poker.no nå, som jeg litt spent på etter sendingen og høre hva du tenker om. For der var det litt delte meninger om en som Even Sønsterud-Bråten synte seg all in da det var tre spillere igjen.
med knektepar mot Sondre Sagstuen da. Det er en viktig del av historien. Ja. Så den ligger ut på poker.no. Ja. Kan du gå inn og se på den videoen. Hvem ender opp som mester? Ja. Sondre vant endte opp som mester. Ja, ja. Altså, men, når man nå ser på lista over PLO-mestere og bare ser etternavn, så begynner det å bli mye Sagstuen etter hvert. Ja. Ja, ja. Ja, det sant. Det sant. Og vi var litt inne på det I går, men det gledelige for Sondre var jo at han, faren hans har jo OL-sølv I langrenn. Ja, det det han Ja, så han, var det Endre Sagstuen? Nei. Einar. Einar Sagstuen. Einar. Ja. Så nå kan jo endelig Sondre komme hjem og skryte. Det jo som om, altså jeg som har fått lov å vokse opp som pokerspiller med en Sondre Sagstuen som dominerer, så nekter jeg å anerkjenne at han endelig får lov å skryte, fordi jeg har kanskje ikke fått så mye rundhjuling av Roy Kvatningen, men med en gang du beveger deg vekk fra hold'em, eller vekk fra no limit hold'em, inn mot en Sondre, spesielt limitspillene, så han så grusom å forholde seg til at der ligger det så mye poker. Og det som det gøy med norsk poker. Og det noe vi kanskje ikke merker I så stor grad I dag når feltene blir så store. Men hvis vi går tilbake til de som har fått lov å dominere på den internasjonale arena, den pokerkompetansen vi har her hjemme. Altså når mennesker som Sondre kan være personer som de som følger mye poker på TV kanskje ikke vet hvem og kommer inn her som en av de sterkeste pokerfaglige tankesmiene gjennom tiden, altså den familien har jo virkelig bidratt med helt ekstremt mange pokertanker, og det er gøy at norsk pokermiljø et såpass intellektuelt og viderebringende pokermiljø, de med på trendene, de med å utvikle spillet hele veien. Det er også, bare si tre ting som jeg synes veldig spesielt med poker I forhold til alt annet jeg dekker. Det ene, det ser vi her I dag, det at her får du konstellasjoner rundt de mange bord her, hvor du har amatører, noen nesten nybegynnere, mot proffer, folk som lever av det. Og det trenger ikke være så ujamt. Hadde det vært I en annen idrett, så hadde det vært liksom sånn 10-0, ikke sant? Ja. Men her har den amatøren sjans, det liker jeg. Folk som har ulike fysiske handicap kan være med. Absolutt. Det synes jeg veldig, veldig inkluderende. Veldig. Og det at du I løpet av de mange timene du sitter, så blir det sånn at bordene blir splittet opp, og du blir flyttet og så videre. Sånn at I løpet av de timene du sitter her, så blir du kjent med nye folk hele tiden. Ja. Og det knyttes til vennskapsbånd. Så det veldig mye som jeg synes jeg spesielt, og veldig ordentlig med det vi holder på med her. Ja. Og jeg også veldig litt takknemlig overfor TV2 som har satset på dette med poker, fordi da jeg begynte å dekke poker for 15-16 år siden, så var det jo bare fordommer ute og gikk I Norge. Ja. Mm. Men dere ser jo her hvor intelligensen til pokerspillere, altså Tobias Lekene som nå vant 8 Game for andre gang på 3 år, altså dette er veldig ressurssterke mennesker altså, mentalt, og det tror jeg nordmenn skjønner bedre nå enn de gjorde før. Og det takket være at dere har folkegjort det da, og også mye takk til Stig og Martin I bua. Ja, det dere. Og jeg lytter mye til de gutta der, og det ganske pedagogisk, altså, så folk blir klokere av å høre på kommentatorene våre. Altså. Ja, absolutt. Hvor lenge skal dere være her? To the bitter end. Vi skal jo ha den mesteren I the main event søndag kveld, så vi reiser hjem mandag. Ja, vi kanskje en slow starter, men vi kommer veldig kjapt på oppløpssiden. Og vi lar det være et av de avslutningsretningene I dagens podcast. Tusen takk, Finn og Sverre, for at dere kom og pratet med oss og hadde så mange gode tanker. Og takk til deg også, Roy. Takk Tusen takk. Og takk til deg. Og så ses vi I morgen på Pokerprat.